Herre president. I den politiske plattformen for en regjering utgått av Høyre og Fremskrittspartiet står det at regjeringen vil ta initiativ til en forsøksordning med statlig finansiering for eldreomsorgen som kommunene kan søke på. Fremskrittspartiet har mottatt en rekke henvendelser fra kommuner som vil delta. Har statsråden i gang satt arbeidet med å etablere en forsøksordning med statlig finansiering av eldreomsorgen? Og i så fall, når kan vi vente at ordningen er på plass? I regjeringsplattformen sier vi at vi skal ta initiativ til en forsøksordning med statlig finansiering av eldreomsorgen som kommunene kan søke på. Forsøksordningen skal inkludere et begrenset antall kommuner, vare over tid og evalueres. Jeg er nå i gang med å vurdere hvordan en forsøksordning kan innrettes og gjennomføres. Omsorgstjenesten er det største kommunale tjenesteområdet og utgjør over en fjerdedel av de kommunale bruttodriftsutgiftene. Disse tjenestene har avgjørende betydning for livskvalitet og helse til mange innbyggere i den enkelte kommune. Det er derfor viktig at vi ser helheten og ivaretar alle brukergrupperne under og etter at forsøket er avsluttet. Jeg tror representanten Nesvik vil være enig med meg i at formålet med forsøksordningen vil være å undersøke hvordan statlig finansiering kan øke kvaliteten i pleie- og omsorgstjenesten, slik at brukerens behov dekkes på en god måte, sikre mer likeverdig tilbud på tvers av kommunene, og sikre at statens krav til tjenestene er bedre i samsvar med kommunens utgifter til tjenesten. En gjennomtenkt og god utforming av forsøksordningen er derfor en forutsetning for at vi kan prøve ut og få erfaringer med de mest interessante modellene for statlig finansiering av disse tjenestene. Jeg tror også det vil være nyttig å vektlegge en god dialog med kommunene og KS i utformingen av ordningen. Jeg er allerede i gang med dette arbeidet, men vil bruke noe tid på å få et plass et godt opplegg for forsøket, og jeg vil komme tilbake igjen til Stortinget på egnet måte så rask utredningsarbeidet tillater. Nesvik. Takk for det, president, og jeg takker statsråden for svaret, og ikke minst et veldig positivt svar. Det er åpenbart at statsråden allerede i gang med et slikt arbeid, men statsråden skjønner sikkert også at Fremskrittspartiet her er veldig utålmodig etter nærmest å kjempe for disse tingene i de siste i hvert fall 20-25 årene, så er dette en viktig sak for Fremskrittspartiet å få på dagsorden. Og siktemålet er jo selvfølgelig brukerne, og det tjenestetilbudet som brukerne skal ha, og det er jo det dette gjelder. Det gjelder på kvaliteten i tjenesten, det gjelder hvordan at det ikke lenger det skal være kommunegrensene som avgjør hvilke type tjenester en mottar, etc. Og det er viktig å få på plass da nettopp et system som kommunene kan søke på, så vi kan, som også statsråden inne på i sitt svar, vi kan evaluere i ettertid. Det er det som er hele hensikten. Kan statsråden si litt grann mer bare om hvilke tidsperspektiv man kan se for seg, eller i hvert fall i signal, om vi kan forvente å få dette på plass i løpet av inneværende år? Statsråd Høie. Ja, president, vi er godt i gang med dette arbeidet i departementet, og vi jobber da med å få de nødvendige avklaringene i regjeringen i forhold til fremdriften i dette arbeidet. Jeg forstår veldig godt at Fremskrittspartiet er utålmodig for at vi skal gjennomføre denne delen av regjeringsplattformen, og derfor har også dette vært en prioritert oppgave for meg å igangsette tidlig i arbeid i Helse- og omsorgsdepartementet. Vi har også allerede mottatt flere henvendelser fra kommuner som ønsker å delta i dette, og som har antydet at de ønsker å være en del av en sånn forsøksordning, så jeg tror det vil være enkelt å rekruttere kommuner til å være en del av dette. Så det som vi har behov for nå, det er å rett og slett få avklart rammene for ordningen, slik at kommunene vet det, og da er jeg ganske overbevist om at vi innenfor en rask tid kan få klargjort det, og dermed begynne arbeidet med å igangsette dette. Nesvik. Takk for det, president, og nok en gang takk for et veldig positivt svar, fordi at det er åpenbart også at når man skal utarbeide det rammeverket som skal være gjeldende her, så må det også gjøres på en slik måte at både uttrekk og andre ting blir innrettet på en sånn måte at det faktisk vil være interessant for kommunene å søke seg inn på dette. At ikke man lager et system som gjør det vanskelig for kommunene å omstille seg i den perioden som ligger her.
Og det er viktig, president, og det er også viktig fordi at det må vises også til en sammenheng mellom faktisk hva dette systemet vil som være til forskjell for det systemet som vi har i dag. Jeg har full forståelse for at disse tingene kan ta litt tid, men jeg håper i hvert fall at man får på plass et system som gjør at de kommunene som vurderer å søke på dette, vet hva man har å forholde seg til når man skal gå i gang med blant annet budsjett og sånt til høsten for neste år. Dermed er det viktig å få tingene på plass. Statsråd Høie. President, den modellen som vi jobber ut fra nå vil involvere kommunene i utarbeidelsen av de ulike forsøksmodellene og involvere KS i det arbeidet. Det er nettopp for å sikre at de modellene som du eventuelt prøver ut og har en tilslutning i kommuner som har en interesse av å være med i dette arbeidet, og at dette også blir da videreført inn i en følgeforskning, sånn at den kontinuerlig høste erfaringer fra dette arbeidet.